Jeg hadde lyst til å haike ned i Europa, og hadde ikke noen planer i det hele tatt, og fikk tak i en bok som het Hitchhiker's Guide to Europe. Jeg gikk hjemmefra, eller jeg ville gå hjemmefra, i Brumunddalen, fra Damveien 11 der jeg vokste opp, til E6-en i Brumunddalen ville jeg gå, men mutteren insisterte på å kjøre meg ned. Jeg var 18 år, det var en torsdag, kjørte meg ned til E6, og hun kjørte og tilbake, og jeg sto og haiket, og fikk haik nesten med en gang. Jeg dro ut som en gypling i august 1984, ja. Og da jeg kom tilbake i desember, så trodde jeg i hvert fall selv at jeg var erfaren i reise, og hadde møtt mye typer, og hadde lært meg haikekunsten, ja. Og lært å overleve, og jeg hadde jo nesten ikke noen bagasje, så jeg tenkte neste gang jeg drar ut, så skal jeg ha like lite bagasje når jeg drar, som når jeg kommer hjem fra den turen.